Mikkel, du vinner av Farmen! Gratulerer! Hvordan har du det nå? Det har ikke gått opp for meg at jeg vil... Du ser ganske rolig ut, men det tåket inn i hodet. Ja, veldig. Jeg har bodd 10 uker i det der slottet bak meg, så jeg sikkert tåket det på grunn av det. Så det har dessverre ikke gått opp for meg. Men det gjør det sikkert snart. Hytte og bil, altså? Ja, det er helt sprøtt. Har du bruk for det oppe vidda? Jeg har bruk for det, og jeg har nok av blast der oppe, så jeg skal nok ta godt vare på de begge fingrene. Så jeg gleder meg veldig. Meget bra levert. Takk skal du ha.